No, Alex, wir würden 1000 starten, akkurat nå! Ja, men nå har vi begynt! Ja, så fint da! Hva er sendingen nå igjen? Det er sending nummer 11 i dag. Er du sikker? Er det ikke 12? Nei, for jeg husker ikke hva som skjedde med sist. Ja, men da blir det 12 nå, var ikke 12 sist. Nei, nei, 11 var sist! Det som skjedde var at jeg var med på turen til Dyrkolbotten når jeg skulle lage høydepunkter som min episode 11, men den har jeg ikke fått tid til, for jeg har gjort så mye annet i mellomtiden, og så har jeg sovet for lite i spøylerspaltet her. Så det blir ikke spøylerspaltet her. Tusen takk for at du tok oss og dekte til med en jævla feite løgn der. Feite løgn? Ja, men det som egentlig skjedde var at noen tok oss og tullet med laptopen min sånn at utspillingen ble koblet ut, sånn at vi mistet sånn 40 minutter opptak. Yeah. Vi mistet hele episode 11. Nei, vi mistet starten og tre av fem spalter. Så det ble ingen episode 11. Det ble ingen episode 11, så dette er episode 11. Du er episode 11. Det var så mye dumt vi sa i så jeg er nesten bare like glad at vi ikke har det. Kan jeg bare... Det er så mye jeg ikke skulle ha sagt det også, så det var like greit. Ja, du ble jo jævlig med meg også. I forhold til jævlig faenskap. Hvor mange flere ganger skal du banne i denne episode 11? Jeg bare understreker noe. Ja. Jeg glemte å bytte navn på han da, men ja. Det er episode 11. Ja, det er også veldig. Vi finner ut av det på YouTube uansett. Hvis det er ikke det, så kommer folk til å tro at vi drønker eller noe sånt. Men det er vi vel hele tiden. Ja, forresten har vi startet. Ja, startet. Ok. Må gjøre det klart. Jeg må ta en gang. Å, fy faen. Ok. Det var veldig ukoordinert. Ja. Vet du hva? Men du må skaffe en skål til den der sjokoladen der. Ja. Ja. Men denne her, den er kjentes rett og slett billig åpnet. Den var sånn hardt åpnet, og den her virker bare svak. Ok, hjertelig. Velkommen til Radio Nordmedia! Nei. Vent! Gjør det om igjen. Hjertelig. Velkommen til Radio Nordre Media! Se, jeg fant løsningen. Ja. Du har ikke Leander her i dag. Nei, jeg har en bedre løsning. Hjertelig. Nei, det kommer aldri til å gå. Nei, det er han prøvde på liksom. Åh, fuck. Den kan du ete opp selv om han tatt på gulvet, den melkerullen. Ja. 2 minutter regner. Men jeg tørker av den, så du ikke etter for mye cheats. Ja. Sånn. Du tar den opp nå. Ja. Ok. Hvor er det bønn går? På den andre etappen. Jeg gidder bare ikke å organisere alt enden akkurat nå. Da kan vi gå inn i første spalte. Markere ned 10, liksom. Herregud. Og det er dette som skjer når vi ikke har skikkelig sending på 2 uker. Ja. Det er lenge siden nå. Ja, det er faktisk det. Det var godt å komme i gang igjen. Ja. Det er himla godt med tanke på at nå kan jeg ta oss og slappe av i stedet for å vandre rundt i Karl Johan i 6 timer. Ja. Jeg gjorde det en dag. Jeg fikk hetebølge anfall om den. Hva er det steg? Basically, jeg slo meg selv ut i en hele dag. I Spania er det hetebølger når det blir over 60 pluss grader ute. I Oslo så blir det hetebølger når du går ute i 6 timer. Vet du hva? Ja, det var 26 grader. Jeg bryr meg ikke. Og ingen skyer. Svettet du mest. Men da har jeg aldri kommet en temperatur på over 60 grader på hele jordkloden. Ok. Nå. Jo, nå mette jorden er falt. Ja, men svalte tid. Det finnes en tak. Ja. Hva skjer? Og da kan vel jeg ta... Vi tar til 1-2 først. Ja, vi er jo høydepunktet med. Ja. Jeg har sjokolade i munnen, så jeg kan være etter... Ja, da er vi. Han er ikke drinken. To uker, da har mye skjedd. Ja, for så vidt. Humble bundle.
Ja, ja, så da ble det jo en del spilling. Ja, ja, hva var det som kom denne gangen? Denne måneden her, ja. Mai, så var det ganske mye. Men, det, var det online eller offline? Rocket League på forskudd. Ja, Rocket League på forskudd for nesten. Nice. Ja, den var kjekk. Og så, altså selve måneden mai, så var det jo Mad Max, som jeg fikk på forskudd siden vi startet. Og så var det jo, det der, hva heter det nå, ja? Det var Oddworld, og så var det... Ja. Oddworld Abe's Odyssey, ja. Ja, den remakeen. Eller et eller annet tall, liksom. 1993 Space Machine eller noe sånt. Ja. Og så det, 1990X er det vel? Ja, det er sikkert noe sånt nå. Og vi fikk Franbo, et sånn skrekkfilm. Skrekkspill. Og så Infilm Factory, et sånn hjernegreier. Det var kjempekjekk. Ja. My god, det skulle ha hatt bandelen. Ja, det var... Men jeg har en bedre forklaring på hvorfor jeg ikke kunne kjøpe bandelen. Ja. Men, her er oppsummeringen. Det er forklaringen, det oppsummerer jo. Så mye følelser, så god opptreden. Jeg vil faktisk stresse på folk når de får høre podcasten vår, så begynner man å klappe trusen. Og da tror de at man er publikum. Så du har en god mikrofon, men henger vindhett og kikkelikt? La Ruben sjekke. Ok. Her. Ja, det skjedde noe mer. Med tanke på at jeg greide å tolerere det, så gikk det bra. Så han hang skikkelig. Så kanskje. Ja, 17. mai. Ja. 17. mai skjedde. Ja, Rocket League hele tiden. Ikke så mye annet. Så var det konserter? Konserter på 17. mai? Teknisk sett ja, det er jo konserter der nede i byen. Spesielt i nærheten av Gryto, tror jeg det var. Er det konserter i byen på 17. mai? Er det konserter i byen på 17. mai? Er det det? Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Hvis det er sånne konserter, så blir vi frem. Vet du hva, jeg går og søker opp den teksten nå, så bare tar vi en hel del. Så gjør vi alle den der og der. Men vet du hva? Og den er ikke copyrighta. Wow! Så nå kan vi synge ja, vi elsker kjøtt og pølser og sånt. Nei, den er jo copyright på. Ja, vi elsker ferske pølser. Den er ikke copyrighta. Ok. Eller jo, den er copyrighta mer. Tekst. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Fulet vervet over vannet med de tusen hjem. Elsker det og tenker på far og mor. Og den sagan natt som senker drømmer på vår jord. Sånn, det var det. Det er alt for langt da. Jeg gidder ikke gjenta den siste setningen. Ja. Det er Jons. Ja. Jeg tror hun bare blir puttet over den ekte sangen. Nei, det blir jinglen vår, ass. Ja da? Det blir jinglen vår gjennom hele episoden. Nei! Nei. Nå, sorry, jeg har ikke platt. Ok, vent. Jeg har en løsning. I stedet for å ta hele verset, så tar vi bare den... Ja, vi elsker dette landet, bla, og den er den rett ute på der igjen, og så er det jinglen vår, altså. Nei, jeg liker bedre den jeg lager, jeg. Ja. Men, en av de som har skjedd, jeg ble trukket på eksamen i dag. Hva er det favorittfaget du kom opp i? Ja, matte. Hvorfor lærer dere av det, da? Det var vel skriftlig, da. Ja. Jeg syns den på deg, faktisk. Hvorfor det? Er det et fag du tenker? Skriftlig matte er det verste du kan komme opp i. Nei. Det kommer han på personen. Ikke for han. Ja, men skriftlig matte er objektivt det verste faget å komme opp i, fordi du må ta oss og sitte der og skrive med håndleddet ditt. Og det tar oss og sliter deg ut, fordi du kan faktisk få noe som heter repetitive strain injury, så en, eller RSI-kort, så er jævlig vondt. Tenker du på selvbetennelse? Nei, ikke selvbetennelse. Repetitive strain injury, altså... Du tar altså å bruke opp leddet så mye her,
med å gjøre en repetitiv utførelse som gjør at du tar så skade det, sånn at det gjør helt jævlig vondt om du tar så hard støttemandasje her og så rundt. Men det har heldigvis ikke skjedd før, for ingen skrev i sommer. Ja, men eksamen varer mye lengre. Det må du tenke på. Ja, men det har heldigvis ikke skjedd på eksamen før heller, så vidt jeg vet. Jo, det har skjedd mye på eksamen. Oi. Ja, men da er det sikkert... Med deg! Da er det sikkert enda verre for deg som måtte skrive skriftlig norsk og engelsk tidligere. Nei. Åja, tidligere, ja, ja, selvfølgelig. Ja. Det var grusomt. Ja, og deg som må skrive det samme om gjennom igjen på en tavla. Som en straff. Ja. Du mener Bad Simpson. Ja. Yeah, bad. Ja, ja, ja. Den er masse videre bilder av det. Den var litt men flat. Men nå, hva skjedde? Ja, den var litt flat. Litt flat? Jeg vil si at den er litt mer sånn, hva heter det du er god på for? Å, herre. Å, herregud. Nei, det er ikke noe. Det er ikke kullsyre igjen. Kjegle for meg. Ja, men dere, vi har faktisk okay. Pengene tilbake, garanti. Nei. Jank. Du har det kanskje. Ja, men du, hva har skjedd? Jeg har vært en del opptatt i det siste. Jeg skulle reise til Bergen. Ruben, når du ser meg et spørsmål, så kan du høre. Ja, hva har skjedd, Sindre? På fredag så sto jeg opp klokka 4 på morgenen, for jeg skulle ta buss til Bergen. Bussen kjørte klokka 6, og så var jeg på Nordiske Mediedager. Så gøy. Og jeg var der på konferanser helt til ettermiddagen klokka 4, og så tok jeg bybanen til kjøleskiftet. Og senere så var jeg med på turbussen til Dyrkobotten. Objektiv. Så gøy. Og var på leir der helt til mandag ettermiddag. Og så tok vi bussen igjen, og jeg synes at det var en veldig god opplevelse. Jeg ble veldig opptatt med et kvart med å ta bilder. Jeg har veldig mange bilder nå og redigerer som må ut etter kvart. Hva søren er dere to holder på med? Hæ? Sånn. Nå har jeg tatt og lagt inn resten av programmet. Og så nå kom jo noe sånn som at mange som hører podcasten kommer til å opplever at jeg gjerne snakker litt frem i tid, for jeg skal oppgradere et studio med Tima, der jeg sender radioen til å ha en større mikser, og en skikkelig mikser, som jeg kan styre lyden så som jeg vil med. Kan du gjøre submixer med han? I hvert fall sånn at jeg kan ekvalisere lyden og få en annen balanse på den enn nå, for nå er det lydkortkvalitet på nettradioen. Føler seg meg lydkort, sånn lydkort til å sende ut. Du bruker et internt lydkort. Ja, og så bruker jeg en mikser til mikrofonen når jeg snakker direkte. Men den mikseren den kommer til å... Med kablene så har jeg faktisk beregnet 5000, bare sånn at jeg ikke føler meg blakk etterpå. Du har hjertet på andre. Jeg kommer til å dø tidlig. Du har hjertet på andre siden. Du, Mathias. Hvis du husker noen podcaster tilbake, da sa du til Adrian i navnet begynte å oppdage at han kom til å dø tidlig, så sa han at han kom til definitivt til å dø tidlig på grunn av den energidrinken. Men nå sier du plutselig bare helt uten videre at du kom til å dø tidlig. Hva er bakgrunnen for dette? La meg ta oss og sjekke om jeg kommer til å dø tidlig. Vel... Det banker ikke. Ok, i løpet av showet så kommer jeg antagelig til å dø av mangel på oksygen. I blodtilførsel. Men jeg kan redigere podcasten hvis du dør, så podcasten kommer ut. Ja, men hvordan går det med Lightworks forresten? Jeg har problemer med å... Når jeg skal... strekke ut inn den tidslinjen. Når den plutselig begynner å henge seg opp. Ja. Plutselig så tar han vekk noe av den siste filmen som ligger der. Hva som gjør det, det er på grunn av at jeg bruker den musen der. Eller må jeg kjøpe eksterne mus til den laptopen? Ok. Du burde ha en ekstern mus. Samme faen. Og replikk eller kommentar. Samme søren skal du aldri bruke
En trackpad. Ok, Ruben har en replikk. Jeg har klart å redigere en fargetur. Jeg satt inn halvtime på grunn av at han begynte å tulle. Dere, vi må følge mannen. Ja, men herregud, der er han jo. Nå kommer han inn. Han var det som en stolt som en blokk. Hvordan går det med amatørradio-kurset? Jeg fikk godt av fel på prøven. En for møte. Oh. Men jeg har podcast, så jeg lever lykkelig i alle mine dager. Men du får ikke inntekter på han. Ikke noe særlig i hvert fall. Nei, men jeg har ikke så mye utgifter heller. Jo. En melkesjokolade i vekka. Ja, men hva med bokostnader og strøm og masse annet? Jeg bor ikke til det. Inntekter selv da? Mm. Nå må du snakke, Ruben. Ja, ok, men Adrian. Jeg vil si at Adrian. Faen, det var en dårlig idé. Ok. Ok. Nei, altså, mikrofonen er din. Bare sett i gang. Han er jo min fra før. Ja. Ja, ok. Det jeg har gjort siste uka var at jeg var i Oslo. Jeg tror jeg skulle på strippeklubb. Det er det også. Og da tar vi opp denne saken igjen. Jeg er aseksuell. Jeg er blanke for han. Ja. Så. Kort oppsummert med dette med sånn klassetur-greier. Ja. Og vi fikk gjort masse interessante ting. Blant annet vel i operan, på visning på faktisk arbeidsplassene, hvordan det er for musikerne, hvordan det er for de som jobber i scene. Lys. Lyd inn, vel ikke der, for der er det en opera, så der er det jo bare live og ingen sånn sett. Og kuliss og maling, i tillegg til at vi fikk høre om hvordan musikerne hadde det. Og for så vidt så var det jo en av de beste i verdensklasse i forhold til hvordan operan fungerer, med tanke på at det var ikke bare ett knøttlite studio med et piano stua inn. Nei, det var flere studioer å øve seg i. Og det var godt for musikerne jeg hørte med. Men jeg møtte en kjentfyr der, som heter Steff. Og han... Steff? Nei, han heter Steff. Ah. Og han vinkte, hallo. Og så gikk det sånn... Jeg? Men det var ikke jeg som gjorde det. Det var en annen i klassen. Og så var det, hallo. Så var det en lærer som gikk, meg? Nei. Så var det, hallo, meg? Endelig er det jeg som sier det, liksom. Ja, hei, jeg var i bryllupet. Husker du meg igjen? Har du gifta deg? Nei. Nei, bryllupet, mor og Stefan min. Ja. Og da var, og jeg kjente han ikke igjen, fordi han var i arbeidsklær nå, men han var jo der i dress. På bryllupet da, sånn naturligvis. Ja. Men jo, det var nok om operan. Så han er i slekta di? Nei. Ja, nok om operan. Det var nok om operan, men... Jeg forstod ikke at det var opera dere snakket om en gang. Du vet, norske opera i Oslo. Nei, ja, det kjenner jeg ikke å være på. Det var det vi var inne, vi fikk være på arbeidsplassene deres. Men, etterpå operan, så fikk vi møte en verdenskjent fotograf som heter Morten Wahl. Og det er for så vidt, utifra de jeg vet, den eneste norske fotografen som noensinne har fått lov til å være i Nord-Korea og ta bilder. Og vil du vite hva som er så morsomt? Når vi gikk hjem til han etterpå har gjort noe street photography og sånt shit, så hadde han sånne foredrag hvor han snakket masse om hva han hadde gjort. Og når han kom til Nord-Korea, så er det en av disse tingene jeg husker best. Det finnes en sånn bue i Nord-Korea som heter noe som ligner på Triumfbuen sitt navn i Frankrike. Men det myndighetene i Nord-Korea sier er at franskmenn har lagt en veldig dårlig kopi av den originalen som står i Nord-Korea. Og fordi franskmenn hadde gjort sin 4 meter mindre i hver retning. Så derfor er det en veldig dårlig kopi som står i Frankrike ifølge myndighetene. Ja. Og stoler du på myndighetene deres? Ja, men drit i det. Ja, men det driter vi. Men kan vi ikke holde på å spørre om alt mulig hele tiden? Ja, men han hadde en annen morsom historie. Han og et par andre utlendinger bodde på et hotell.
Og selvfølgelig siden Nordkorea så blir alle rommene avlyttet. Det er utlendinger i hvert fall. Så var det sånn at den hemmelige sikkerhetsinstillingen i Nordkorea tok så avlyttet på alle rommene da. Så er det sånn at alle utlendingene samarbeider mellom seg med å ta seg spillet av på høytaler i hvert rom. En sang, en tekst eller en dikt eller noe sånt på et annet språk enn det de snakker selv. Forskjellig i hvert rom. Så at de måtte ta og så ta det opp og oversette det og sende det inn til Kim Jong Un på den tiden. Eller Kim Jong Il på den tiden, mener jeg. Skål til det der, hvor der er jo papiret surret rundt. Ja, men jeg tror faktisk at vi burde neste gang. Husk at til neste gang så skal vi ha en skål til de sjokoladene på en måte. Mhm. Ja, men hva mer har vi gjort i Oslo? Ja, selvfølgelig. Vi var på Norske Teater, ikke Nasjonalteater, men Det Norske Teater er som er nynorsk. Nei, det var ikke nynorsk. Det Norske Teater er nynorsk, jeg har vært der. Jeg var på DUS-festivalen. Ja, men ikke nødvendigvis alt dere er jo på nynorsk da. Jo. Har du noensinne tenkt over det? Vi fikk omvisning og der liksom hadde i hovedfokus på nynorsk. Ja, betyr ikke at alt er på nynorsk da. Hovedfokus er på nynorsk, men ikke absolutt fuckings alt. Nesten. Har du noensinne tenkt over den logikken der? Nesten alt da. Ja, men altså jeg var på vandretur opp og ned Karl Johan i 6 timer en dag. Hva er det du holder på med? Hva faen holder du på med? Hei, fersk, jeg holder på med. Sett deg ned. Gulasj. Du er ikke gul i dag. Ja, nå må du ta oss og sette deg ned. For det er det som kommer jeg til å bli veldig sur på deg. Og dette her må du da kunne forstå. At jeg kan bli veldig sur. Uh-oh. Ja, og når jeg er i dette dialektområdet, da er jeg fly forbannet. Du husker vel, Ruben, siste gang du kom i vinduet, så satt du og gjemte deg inn i genseren. Du så akkurat ut som pølsemannen. Ja, men jeg var 6 timer opp og ned i Karl Johan, og dagen etterpå så var jeg slått ut, for jeg hadde fått heteslag. Hva hadde du fått slått ut, sa du? Jeg ble slått ut selv etter de 6 timene opp og ned i Karl Johan, når det var 24 grader, ikke et hint av en sky. Hete kom på besøket, så bare ja, hete slag. Åh, fy faen. Tok du bilder av den blå himmelen? Nei, det gjorde jeg ikke. La vi noe bedre på? Jep, med tanke på at jeg hadde gått og kjøpt brettspill, så jeg ikke fikk lov til å ta med i dag. Ja. Trenger du vise av fingeren for dingene ditt, og så ser jeg det ikke. Ja, men da, vi trenger ikke å fortelle det til, til lytterne. Men er det du som har ansvar for å redigere den, og da klipper du av en go nå? Det var jo ikke du som skulle ha det. Det er ikke du som egentlig nå teknisk sett skal bli redigereren. At du er kompetent nok til å gjøre det. Ja, det spørs jo. Altså, du er skeptiske til at jeg klarer det. Nei, ikke det. Nei, det var ikke det jeg finner om. Nei, ikke det. Jeg har ikke gjort det helt alene enda. Nå må vi se. Jeg var på en butikk som heter Outland og kjøpte mye brettspill. Jeg har hørt om Outland. Ja, og der var det massevis av tegneserier, massevis av andre ting. Wow, himmelen av mange mangaer. Og jeg har vært på Outland 3 ganger. Men la Adrian fortelle videre nå. Ja. Men jeg fant en fantastisk butikk ikke så langt fra det hotellet jeg var på i Oslo. Så det heter Minimat. Og det er en sånn hjørne butikk. Men du går inn, du går til høyre, så går du inn i kjølerommet. Så går du til venstre, inn i det kjølerommet. Så går du fremover. Så ser du Rockstar. Og sånt er det liksom bare sånn 10 bokser bakom på hver dag. Måtte du kjøpe masse bokser da? Jeg kjøpte meg 2 stykk den dagen jeg fant ut det. Og det var samme dag jeg reiste. Er det fullt opp kofferten? Det var samme dag jeg reiste tilbake igjen. Ja, men liksom Der kostet det mindre enn meny. Ja. Og han var allerede avkjølt.
Yeah. Men jeg fant et lignende sted når jeg var på syntur. Det var et supermarked. Der solgte de svart, blå og grønn på samme butikk. Og vet du hvor lite det kostet? 11 kroner per 3 euro, tror jeg da. Nei, ikke 3 euro, det var mye. 3 euro er jo mye mer enn det det kostet. Ja, jeg mente ikke 3 euro, det var i hvert fall, jeg tror jeg sendte melding. Det var en sånn 12 ja. Kroner jeg har ikke wow. Lenger, 12 wow. Norske kroner. Det er himla bra da. Men, det er en ting jeg ikke fikk gjort i Oslo. Ja. Og det var å besøke min partner i forbrytelse. Nemlig meg! Fordi jeg har også vært i Oslo. Jeg kan jo ta det fra starten. Yep. Det er sånn ofte sånn en novella og alt mulig sånn type ting fungerer. Og en historie og sånn. Nei, ikke alltid. Innimellom så begynner de jo midt i. En medie res, ja. Ja, eller så begynner de på slutten å gå bak. Ok, men du vet sånn. Retrospekten. Jeg har ikke vært på skolen siden 4. eller sånt. Altså 24. klasse. 4. mai. Vel, du kan argumentere. Og da startet jeg den dagen, vet du, med Sivla, med Adrian og Ruben, hos Adrian. Ja. Som jeg aldri ble sånn helt 100% ferdig med, på grunn av at det skulle bli sånne skitproblemer, vet du hva? Ja, det var... Jeg fant faktisk forklaring på det. Oi, ja. Det kom en Civ-patch innimellom våre spillrunder når brandmurene begynte å fikk opp rundt PC-en her, altså. Så savegamen ble jo ut av synk på alle på grunn av patchen. Derfor, på grunn av patchen. Ok, men det betyr at vi kan bli ferdig med. Men så var det noen dager hjemme uten foreldre. Det var bare jeg og brødre min hjemme. Og det var relativt lette måltid. Det var ja, burger på lørdagskveld. Det er ikke akkurat det man skulle ønske seg. Det er det mye. Ketchup, fordi Ruben tok resten. Ikke du, Ruben. Nei, jeg tar aldri ketchup, jeg. Ja, og så på søndag morgen så tok jeg flyet fra Helganes / Haugesund Lufthavn Karmøy / HLK / Rogaland. Og så landet jeg / på Gardermoen Norge. For dere kan ikke vette. Da er flyplassen med Oslo. Så tok du flytoget til Oslo S? Nei, jeg tok ikke flytoget. Du tok flybussen? Jeg tok flybussen. Og det er ikke flybussen? Det er ikke på grunn av at det kan fly. Men flybussen din kjører til og fra flyplassen. Men flybussen... Hvorfor hadde du ikke flytoget da? Men flybussen... Fordi flybussen gikk nesten rett ut forbi huset til søskenbarna mine. Ja. Der jeg skulle bo ut av den... Jeg har følt at jeg har fått litt ut av denne intense samtalen. Vi oppsummerer ikke. Men kan dere fortelle oss klart og tydelig... Hvorfor var dere i Oslo på samme tid? Jeg er på vei. Han var på klassetur. Ferdig med det. Ok. Og så, ja. Flybussen. Ja, og jeg skal få lov til å si det. Bare for et ydelige øyeblikk der, så skal jeg si det for deg. Nei, du var, fuck, jo. For jeg vil fuck off. Du var, ja, for jeg gjør det en dokumentarfilm. Ja, men du køtt ut med det nå. Ja, la han fortelle litt. Ja, men du skal jo si hva temaet er. Ja. Hva går du si det da? Men sånn... Jeg kjører deg av meg! Jeg holder ennå på meg til hva jeg har sagt! Vanlig, ok? Mathias, nå skal vi respektere deg. Kan du fortelle oss om denne dokumentarfilmen du var på oppdrag om? Jeg hadde ikke lykt å snakke med Peter. Så fortell oss, hvorfor var det i Oslo? Hvis ikke ble jeg nødt til å... Jeg snakker vanlig da, og ikke lykt å snakke med Peter. Ruben, slutt å plage Mathias. Jeg plager ikke, han plager meg! Slutt å plage radioverten! Ja, men... Pok. Søndagen da, jeg gikk på en, ja, ut på en, ja, tur i Oslo for å se... hvor jeg skulle være denne uka, med Lorette og Sex, som da var kontoret deres. Og, ja, da... Og så, ja, så startet første dagen, 12:00. Ganske så fint det. Og så jeg fikk sove lenge. Og tok og var med Rune på jobben den dagen. Sånn, tok noen intervjuer, bla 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 bla. Prata litt. Og tirsdagen, så var jeg hjemme hos Carl Martin Høgsnes. Og filmet litt med han, og pratet veldig, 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 veldig mye med han om Siv.
blant annet. Ja, det var et spørsmål, du har nevnt hvor det var. Jeg er i Oslo. Ja, du har sagt at du reiste til Oslo. Ja, nå har jeg jo ikke nevnt. Men er det en annen sport? Ja, herregud, dette er mer jævla forvirrende. Mathias, for at vi ikke skal være mer forvirrende. Vi vil også svare på spørsmålet. Hva gjorde du i Oslo? Jeg har kommet til. Men det var et annet spørsmål jeg stilte. Hvorfor reiste du så bare det på en klassetur? Nei, men kom, jeg kom til det. Var du på et oppdrag fra Avisen Service? Ja, men du, vi har ikke så blonde seere. Vi har ikke kjører. Ja. Bare la han forklare meg. Og så er ingen andre som snakker. Ja. Nei. Skal vi kjøre en jingle for Torsten Pøtter? Nei! Bare la han snakke! Ja. Men, jeg var der for å lage en dokumentar med Level Up. Og på tirsdagen da, så var, og som en skoleoppgave i PTF, som på en måte blir på en måte PTF-eksamen. Utenom at det blir karakteren i PTF. Men ikke som eksamen, som at de får en ekstra PTF-karakter. Men du, Mathias. Så, nei. Jeg har et spørsmål om dette her. Nei, det er et spørsmål. Jo, jeg har et veldig privat spørsmål. Fikk du fravær på den turen? Nei. Jeg fikk ikke fravær. Ok, fortsett. Kommer du til å få fravær? Jeg fikk ikke fravær på den turen, fordi det var et skoleprosjekt. Åja. Jeg snakket med de forskjellige lærerne og fikk fri. Men måtte du betale hotellet selv? Good. Nei, jeg bodde hos søskenbarna mine hvis du hadde fulgt med og ikke bare spurt. Hva gjorde du i Oslo? Mathias! Det blir jævla forvirret i forhold til logikken der. For det går sånn, jeg ankom her, jeg gikk der, og så begynner du på en hel rekke av samtaler med folk og steder og masse annet bullshit uten å si hva du gjorde der. Nå venter jeg i spenning, på det. Sånn at vi glemmer ut hva fader du har sagt før det. Jeg kan i hvert fall si, jeg husker du sa at du tok flybuss fordi den kjørte til der søsteren de bor. Men du sa, men du har ikke sagt hvor du bodde. Jeg spurte deg om du bodde til søsteren. Og søskenbarnet mine sa jeg jo. Jeg har sagt det tre ganger da. Ok, men hvis vi bare... Ja, jeg spurte bare på podcasten. Nå synes jeg ikke så derfor jeg begynner å bli søtt da. Nå snakker du, Ruben. Ja. Og på onsdagen så var jeg med på, på Teknisk Museum, og da hadde jeg en spillutstilling som heter Game On. Der de hadde... Legg den der! Men da var det en spillutstilling der de hadde hele spektret av spill. Jeg prøvde alt fra Pong til nesten GTA 5, liksom. De hadde hele spektret. Ja. Og da var det blant annet et bilspill der man skulle vri på kontrollen, selve kontrollen for å svinge, og så hadde man en knapp for å gasse. Og det var basically kontrollen, og så var det en gang på en knapp litt over, som var å bytte point of view. Det var to knapper vi aldri brukte og sånt da. Ja, men jeg så en video level up dere som gjorde når de var på besøk til, og den inkluderte jo musikk fra... Undertale! Undertale! Fuck deg! Ja, det er neste gang kan ta med kikkelige trommer. Den mixen, men den er ikke så god til trommer. Ja. Funker de hovedtelefonene? Ah, men torsdagen så gikk det på å filme. Det er en plastikkopp der hvis du trenger den. Ja. Men nå, og torsdagen det gikk det på å filme de siste bildene som skulle til. Og så at jeg ventet og rette på podcasten. Så jeg var den første lytter. Uansett whatsoever. Ingen kan si first i kommentarfeltet, fordi jeg var først. Den som var nærmere deg som snakket, hørte det før deg. Ja, men jeg var som lytter. Jeg var den første lytteren. Jeg kan argumentere mot det, men jeg gidder ikke, fordi jeg hadde dratt denne diskusjonen opp i over timer. Ja, det er ikke vits. Ja. Ja, men det var det jeg gjorde i Oslo, så måtte jeg opp tidlig på fredagen, for å rekke bussen videre liksom, fra Haugesund og til Bergen på Campo Feliz, som nå var leir. Jeg trodde du tok flybussen. Og da tar jeg over fra det jeg igjen et lite øyeblikk. For den samme dagen, altså fredagen, ja, så ble hele 2MK trukken opp i tverrfaglig medieeksamen praktisk. Som basically vi alle visste fra før av. Men
Det var tre stykker i hver halvdel av klassen som ble trekt opp til. Om det var skriftlig engelsk husker jeg ikke, men det var noe skriftlig, så det ble trekt opp, trukket opp til. Så jeg sier Lol. Ja. Men uansett, tilbake til deg. Ja, det var, ja, basically det. Sånn, ja, jeg var på leir, så. Ja, hva gjorde du der? Litt forskjellig, det var sånn type rød og blå, eller sånn, rød mot blå. Det er basically capture the flag. Bøn, rød mot blå. Hva fri skal jeg gjøre denne gangen, mon tro? Ah, jordbær mot blåbær. Ja, men det, Ruben, pass på at du ikke kan det, det var vaffelkrig. Det er litt typisk capture the flag, utenom at det er litt mer voldelig. Men så det var ikke matkrig? Nei, det var ikke matkrig. Ja, det var en jævla sum. Det er ikke noe mat å spise nå. Ja. Og det er egentlig det jeg har gjort i det siste, utenom det der greiene med humbelen. Eller bundlen, humble, monthly bundle. Ja, jeg kom på den mest gøyale tingen med å være i Oslo. Jeg fikk dratt ut 2276 kroner og 21 øre, nei, 15 øre, i lønn! Hei! Men, vil du vite hva som ender med gøy? Ja. Jeg fant ut i dag at vi skal få 525 kroner mer i lønn fra vår bedrift. Fordi skolen glemte å betale oss, Mathias. Ja. Åja, så dere får rentetillegg for det de glemmer å betale, eller får dere det til å betale? Jeg sa bare... Men skal vi bytte spalten da? Var ikke det en forretningshemmelighet? Jeg tror vi trenger å bytte spalten. Hei, jeg har gått gjennom 5 år. Vi har på 35 minutter, og vi ender på 40. Vi er snart på 37 minutter. Ja, jeg har literally bare to setninger å si. Ja. Jeg skal gå inn på kontoret. Hei, jeg har sett gjennom 5 måneder med bilag. Gidder du å sjekke om denne fakturen ligger i IT-systemet? Ja, det skal jeg gjøre. Gi meg 5 minutter, så får du svar. Tilbake inn igjen. Ja, da tar vi med han i dag. Sånn ingen kontekst. Og velkommen tilbake til en ny spalte. Ja, det var min replikk. Du må ikke lese mellom linjene. Det er Adrian som er programleder. Ja, det var min replikk. Ja, tingen er. Er det ingen som husker dette her? Jeg startet som gjest, og nå er jeg programleder. På en måte. Og du tar med deg. Nei, ikke på en måte. Nå er stillingen min programleder. Med eller uten lønn? Ah, og nesten. Med lønn, men ikke fra dere. Så du tar bare lønn fra noen andre da? Yep. Jeg tar lønn fra lånekassen. Er det positiv eller negativ til det? Men! Det er negativ lønn for meg. Men! Nei, men det er positiv lønn for meg. Men! Ja. Det er sånne tabber vi må ha med så... POTET! FISK! Ok. Bør ikke internett gå ned, for da går manuset ned. Men! Nordre Nytt. Og yes! Dette her blir gøy! Og på, ja, nesten sånn breaking news da, til... Breaking news! Te eller kaffe, Helga. Oh my god. Så skal det være LAN! Du, denne diskusjonen må vi ta med deg, Mathias. Ja. Hvis vi publiserer denne episoden dagen før LAN-et, eller... Nei! Samme dag som LAN-et er, men noen timer før. Så bare legg meg inn at det blir livesending, og så bare... Den reklamespotten! Ja, veldig god reklamespott, 5 seere! Nei, det er bedre enn 0. Ja. Alt er bedre enn 0. Så lenge det er positivt. Minus 1 er teknisk sett bedre enn 0. Hvorfor det? På lydkvalitet? På lydstyrke? Den kommer an på. For eksempel utgifter, minus 1 kroner. Ja, men til Helga... Da har du fått 1 kroner i utgift. Men til Helga... Det går like mye penger ut som min. Men til Helga så er det da LAN, som Nordre Media arrangerer. Og det er 20 stykker som er påmeldt til nå. Ja, så er det ganske så bra egentlig. Ja, ganske så greit. Så være et relativt ukjent LAN. Men det er folk som bor i dette landet, så da går det fint. Ja. Ja, men jeg
er jo da teknisk ansvarlig for direktesendingen, og i dag og da på den dagen så har jeg med meg to syklydkort, en og en Zoom, for jeg skal ta oss og kjøre kompressoren direkte i audition og ta oss og mate ut lyden tilbake inn i Zoomen, slik at vi kan få det på direktesendingen. Og her bytter vi jo mellom mange dialekter da. For de som vil høre denne direktesendingen, hvor kan de høre den nede på Twitch? Når du mener YouTube sin kanal. Ja. La meg ta denne setningen på det. Nordre Media sin YouTube-kanal. Wow. Hva klokke slett i helga er det folk kan høre på? Jeg ville egentlig ta oss og starte med en gang LAN-et går, og ta oss og slutte av når LAN-et slutter. Jeg ser på det. Men på grunn av en gjerrig knark der, som ikke har lyst til å telle denne her spesialsendingen som en ekstra spesialsending, som ekstra, ekstra spesialsending, sånn at jeg ikke teller på spesialsending-tio. Ok. Så må vi ta oss og gjøre det under 3 timer. Spesialsendinger spesielt, det er at det skal være lengste sendinger vi har hatt til da. Ja, men ta for... Ja, men jeg... Men for det, men det er kanskje noen som hører det... Adrian, det er kanskje noen som hører denne podcasten 15 eller 100 år frem i tid etter dette blir tatt opp. Hva statuer er det dette gjelder i 2016? Nå er vi på... Hva er det du har sagt for deg egentlig? Nå er vi på... Tror du de bryr seg om når de barna har vært? Ja, men du... Ja, men slapp av. 20-21. Det er 18. mai nå. Ja, det er 20-21. mai. Og da går jeg faktisk bare videre i programmet egentlig. Eller sånn, i Norden. Men det gjelder postet på Facebook, så det bare følger med der. Ja, men sånn... Og det var jo sånn... Når jeg var i Oslo, så fant jeg ut at... Ja, jeg kan jo hente objektivet som Nordre Media skal kjøpe seg når jeg allerede er i Oslo. Og... Ja. Hva er det? Tom for strøm! Hvorfor faen har du ikke ladet han i? Fuck. Skjønt deg! Skjønt deg, Mathias! Skjønt deg! Hengt deg! Oh my god! Jeg bygger den egne enden, for faen! Slutt! Dette er ikke morsomt engang. Åh, fuck off! Fuck off, Ruben. Lade dataen? Ja. Skal du stresse noe litt? Ja, vil du vite hva? Jeg fikk bare lyst til å drepe deg. Så unnskyld meg! Tusen takk. Ok! Og så åpner jeg magiboken min. Resurrecta manatorium. Ruben desse carta. Adrian? Adrian? Gjør Italien da! Den lader krysset, den filmer jeg i 15 sekunder, men du får lov til å klippe vekk de 5 siste sekundene hvis du vil. Sånn at ikke foreldren til Ruben sender bekymringsmeldinger om det. Ok! Bare sånn at lytterne vet at det ikke er alvor. Ja, vi kjøpte jo objektiv, som da er Sigma. Åh, jeg har så jævla lyst på det. Ja, det vet jeg. 18-35 og 1,8 i blenderåpning. Så den fanger opp. Den fanger opp veldig mye lys. Ja, veldig, veldig mye lys. Ja, jeg tror det var lyden og sjokoladen. Du trenger ikke å brette den inn som en pakke i hver bilding. Dette hører samme til og med. Åh, ja. Men han ler ikke. Se hvor fin pakka den. Ja. Ja, så nå har vi både kamera og nytt objektiv. Nei, nytt kamera, nytt brukt kamera og nytt kamera. Objektiv. Kamera nytt. Kamera nytt. Men, ja, men nå har vi i alle fall de to tingene på plass. Og så by the way, vi har 2 600 til salg. Et med batteri og et uten batteri. Og så med bag. Hva selger dere da? 5000? Jeg vet ikke enda. Du kjøpte objektivet brukt. Ja, det var brukt en gang. Ja, men liksom tingene. Og så er det blitt brukt igjen etter på dere igjen. Så tenker jeg at det betyr at det må dobbeltbruk, så betyr at jeg kan ta oss og kjøpe det av dere for 3600 kroner. Jo. Var det en god eller dårlig pris? Ja, du, det er faktisk relativt god pris, med tanke på at den er nå godt brukt. Vi har... 600... Mørk eller godt brukt. 600... Ja, men det er godt brukt. 600 denne, de kjøpte mye splitter ifra komplett. Ja. 600 denne... Ja, skal jeg bry meg? Jeg har lyst på objektivet. Ja, men objektivet selger vi jo ikke. Kan vi tvinge dere? Har du tenkt på den?
Hvis du bruker kniv, skal jeg kanskje bruke meg. Nei, jeg bruker jo selvfølgelig flasker også, bare stapper den ned i halsen. Ned i halsen? Nei, kan... Når du kan velge om du vil ha den opp nede eller ned oppe. Ja, så lenge jeg kan sparke deg vekk, så tror jeg jeg skal klare meg. Men jeg vet ikke... Ja, men premisset her er at du er gaffateipet til noe. Skal vi... Da hadde jeg kjøpt det. Og da, det siste er jo at ja, vi gjør noe på... Ja... Alt foregår jo på Nordic Open. Så forresten, jeg tror faktisk at livesendingen er kommet til å være fra Nordic Open. Hvorfor det? For det er det vi legger ut akkurat nå. Kan vi ikke sende fra begge kanalene? Hæ? Det var en gammel ting som plutselig... Så, vet du hva? Selv om det er under 50 sekunder, fuck deg med ei rettigheten til den der, der anmerkning. Men hva? Hvor? På Nordre Media-kanalen, en eldre gammel ting. Hva da? Et eller annet sånn... Var det den du brukte Gemnes der på, og så sprang Rube rundt i kjallene? Nei, på musikk så driter de det, da tar de bare alle inntektene. Men, det var liksom... Det var noen små snutter ifra mot i brøstet liksom, koblet sammen til en 5 minutter lang video. Men det var liksom små snutter, høydepunkter for å liksom... Ja, så du brukte jo til sammen da 5 minutter for showet, så er jo langt over grenser. Ja, men det var ikke sant. Du fortjente det! Det er bedre enn de som legger ut hele episoden. Ja, men du Mathias, jeg spørte deg, har du fått lov til det, og da satt du bare i... På Skype? Ok, det var sånn. Den gangen så bodde jeg på... Jeg trodde det var siste tid jeg bodde på Risøy. Rube? Svær! Ok. Kom tilbake. Kom tilbake her, så skal jeg lære deg noe. Kom tilbake. Rube, hvis du skal åpne vinduet, så må du banke på som det tar klart i hodet. Nei, Ruben, sånn seriøst. Nå kommer du her, så skal jeg lære deg hvorfor ingen får lov til å åpne den døra før de sier ifra. Okay. Du skal åpne deg i hovedtelefonen, og så åpner han døra. Ja. Fordi det blir et jævlig problem, altså. Det knirker sånn til radioen min når du tuller med den døra. Ja. Ok, sånn da. Oi, det går sånn sykt. Ja, bare snakk dere. Bare sånn. Ja, men da ble det. Oi, det ble helt stille. Ja, skjønner du. Herregud da. Ja, så nå i forrige podcasten, da smelte Leander Dory, og så klippet jeg vekk sånn til sånn klikk, og så sa du, trenger du joss på heller da, liksom. Så nå, de 6 neste måneder fremover, så kommer jeg til å gå på Nordic Open, eller jeg kommer til å snart bytte navn til Nordic Production, siden det er mye bedre til en Open. Ja, men hvorfor skal vi være på Nordic? Nei, Nordre. Ja. Ja, men hva er Nordic liksom? Nordic, det er det vi har samarbeidet med. Det står på hver av radiosendingene i samarbeid. Ja, men hvem er Nordic? Ja, det er basically... YouTube-nettverket. Gi meg endelig den grundige forklaringen jeg har spurt etter i månedvis. De fleste i Nordre Media er utenom dere, egentlig. Ja, så si det da når Adrian sitter her. Det er jeg! Så den fokuserer på gaming, ok? Ja, og jeg sitter med å snakke om gaming, jeg vet... Trenger ikke å legge kabelsalaten for det om. Ja, men ok. Så basically, hvis jeg hadde hatt lyst til å ta til så faktisk endelig begynt med spilserien min, så kunne jeg bare sagt... Her. Ja. Du trenger ikke å ha egen kanal, du kan bare legge ut på når det går på. Og dette... Nå lukker jeg døra. Ja, fortsett. Og dette nevnte du ikke deg 17 ganger jeg spurte deg tidligere. Ja, jeg har spurt deg. Hva er Nordic? Hva faen er Nordic? Hva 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 faen er Nordic? Ja, det er det. Se på den der. Ja. Har du lyst til å se noe skikkelig ille? Hva faen er Nordic? Ja. Oi, det ble en vegg. Det er sånn som Nordic Media, bare i stedet for å fokusere på kortfilmer, så fokuserer han på spill. Ja. Basically. Åh, fy faen, hvor jævlig vondt det er, altså. Nå kom jeg på noe. Dette er en tenkt at ikke under denne spalto, men en forklaring på hvorfor jeg nå fikk litt vondt i halsen utenom Europa.
i helgo så tok jeg og lekte noe litt gjerne rart. Og dette kom egentlig ut på noe som heter Strat Roulette i CSGO. Og Strat Rouletten den gangen var everyone must either put an eye patch over their eye or keep one eye closed and talk like a pirate. Yar me hearties, how be your day? This wonderful evening. Og sånn gikk jeg i sånn seriøst 3 dager. Ingenting annet enn piratsnakk. Ja. Uansett hva. Nå vet dere hvor dere finner det, men nå som dere allerede hører på podcasten, vet dere hvor dere finner den. Ikke nødvendigvis. Ja, men du er liksom inne på det. Ja, ikke nødvendigvis, har du glemt ut han? Hmm? Har du glemt ut at han gjør sendingen dette her selv? Vi må jo alltid nevne hvor det er. Ja, det er jo sant. Åh, VG, hva faen? Ja. Faen, du er støkt bullshit. Med dag kjørt. Hvor gammel som tullet med nettrådmen før? Jeg har ikke hatt et problem med dataen, ikke det? Ingen unødvendige greier. Men Dag kjørte jo rundt. Sack! Dag kjørte jo rundt i nabolaget til Sindre og hørte på Radio Nordre Media på FM-banen. Ja, god tid! Det kom! Nei, nå skal jeg fortelle. Forrige vekker på torsdag så kom Dag for å hente kofferten min, for jeg var i Bergen hele dagen og i Grieghamn, og det ville ikke trille rundt kofferten. Det hadde blitt så tungvind. Mhm. Og så var det så mye folk der at det... At han kom på torsdag og hentet kofferten, og så sa jeg til han at han kan høre meg på FM 107,1 fra huset. Når han skulle kjøre hjem, så skrapte det. Det skrapte ut og inn. Men til slutt, når han kjørte 50 meter fra huset, så skrapte det helt ut. Ok. Så han hadde målt dekninger med litt dårlig antenne, at det var dekning 50 meter fra huset. Hmm. Der er det mulig å høre radiosignaler på FM 107,1. Der det er radioen med, der sjekke skolen og... Diverse. Med en dårlig antenne. Ja, en god antenne også. Nei. En god antenne vil du kunne ta oss og fange opp bedre enn det. Selv at det, selvfølgelig blir det jo mer støy, men en god antenne vil du kunne fange opp den rekkevidden litt mer. Ok, nå er jeg leier å snakke om FM. Kan vi snakke om AAA? Nei, hva er det dette? Jo, det heter AAA. Ja, men jeg sender ikke det her. Nei, hva er det for noe da? Hva var det? Bølgen er lenger sånn, de repeterer ja, eller ja, sånt. Ja, var det ikke, analog modulasjon eller sånn? Ja, amplitudemodulasjon. Ja, stemmer det. Sånn at du kan for eksempel på kvelden i England, så kan du høre NRK på mellombølgen. Ja, men, Oi. Jeg kom på noe. Dette er en interessant historie, så jeg ikke husker helt skikkelig, men... Gå på Tom Scott sin YouTube-kanal, og så finn ut om AM-hacken en rævperson gjorde i London. Åh, det var så jævla morsomt. Det var liksom sånn at AM var liksom noe som håper å bli noe som bare en person kunne gjøre. Men så fant de ut, nå ser det åpen, på grunn av at denne dikken tok over sendingen til en sånn, til... Royal Science et eller annet, jeg husker ikke. Jeg forstår veldig lite av dette. Jeg så faktisk ikke forstå noen ting. Ok. Før jeg flyttet Stevanegen når jeg hadde flyttet, så kunne jeg høre kanaler fra England, men Stevanegen nå, jeg får ikke noe annet enn skraping i bakgrunnen, sånn at jeg vil heller høre på CD. Ok. Kan jeg LP på dette da? Jeg har det også. Jeg tror vi faktisk bare kan ta og sette en sløyfa på Nordnet nå. Det var fæk. Godt med Jobs jingle. Det var bedre. Du. Oh yeah! Oh yeah! Yes, indeed, it's what you're wondering. Indeed it is. Hey, Donald, fuck off! Donald, fuck off! Okay! But which Donald is it? Sånn ser manus ut så langt. Ganske så decent. Dagens tema er jo Oslo-tilfelligheten. At, men det har vi jo snakket egentlig nok om allerede. Nei, vi må ikke snakke om det gøye ting om Oslo.
Nei, ja. jeg har ikke hørt møte mellom dere da engang. Vi snakker først om møte. Så det var en gang for lenge siden på en skole langt vekk herfra, Varafjell, for noen uker siden. Ja, men når dere møttes i Oslo? Nei, vi møttes aldri i Oslo. Om du ikke fikk det med deg. Nei, på Varafjell for et par uker siden. Så var det sånt. Endelig fant vi ut hvorfor Sørma har brukt så masse penger på Kiwi. For vi trodde alltid at den andre personen skulle ha noe på Kiwi. Ja. Så har brukt kanskje 10 000 kroner der, liksom. Ja, skoleåret da. Ja. Men så mens vi tok oss gikk nedover, ja, til Kiwien, så snakket vi om hva er det vi skal ta oss og... Vi skal jo begge to i Oslo den samme uke. Da må vi ta oss og finne et episodenavn til den der gangen vi skal ta oss og snakke om det. Oslo tilfeldighet. Oslo tilfeldigheten. Jeg faktisk sånn. Så jeg gikk ned til Kiwi. Jeg tror jeg lånte. Ja, jeg lånte opp mer gjeld hos deg. Ja. Så det endte opp sammen med Nordre Media gjeld den dagen til 650 kroner. Du, Adrian, jeg tror du sa det litt feil. Du lånte vel penger, du lånte ikke gjeld hans. Jo, jeg lånte opp gjeld. Sånn at gjeldet ble høyere? Ja, jeg lånte opp sånn at Mathias hadde gjeld som du lånte han. Nei, jeg lånte fra han sånn at gjeld og mi gikk opp høyere. Ja, så da lånte du penger av han? Ja. Ja, jeg lånte opp gjeld. Han er glad i å låne meg. Ja. Er du glad i å betale tilbake? Ja. Jeg gidder jo ikke å sitte der med gjeld. Ikke lengre tid i hvert fall. Men det endte opp med at jeg måtte bare betale 650 kroner for Nordre Media gjeld og i tillegg. Ja. Ja, så det var jo ganske mye. Ikke hvor mye som var personlig gjeld og hvor mye som var Nordre Media gjeld. Nei, jeg husker jo ikke. Ja. Så da er det ikke noe problem å ikke si det. Ja, men for da hadde jeg startet å kverke meg. Nei, han hadde ikke kverket noen. Ja, han hadde blitt veldig sur på meg. Men så når vi gikk tilbake fra Kiwi, nei, når vi gikk tilbake fra butikk her. Ja, det er fint at du peker og sånt da. Var det Rema 1000 du pekte på? Nei, butikk her, altså. Legg inn butikknavn her, men på Facebook? Ja, så tok vi oss og snakket om hva faen, hvordan skal vi få til en sending? Nei, det ble ingen sending i Oslo. Begge av oss da var for opptatt. Så det er egentlig ganske så synd, for vi skulle egentlig ha dratt med level up hvis vi hadde muligheten. Ja. Hvis jeg ikke var i Oslo på den. Men hadde dere ikke en opptaker som du kunne ha tatt opp litt? Han hadde, men jeg hadde jo ikke hatt muligheten til å gjort en dritt. Så derfor er jo det dårlig. Men det som er gøy i Oslo er at du kan betale 240 kroner uten noe som helst rabatt. Og så går gratis trikk, T-bane og buss gjennom hele forbanna byen. Jeg betalte 120 kroner for alt det sånn. Ja, men det var i uka da. En uka. Ja. Men jeg har ikke hørt møte mellom deg og Level Up. Jeg var jo med de hele uka. Ja, men jeg har ikke hørt. Møtte du de der kjente folkene der? Ja, det var de jeg var med. Programlederne. Ja, hva er det? Og den tekniske Storm Lars. Ja, så du... Lars Håkon Storm. Men hva synes de da? Om hva? Om deg. Om meg, jeg tror jeg. Nei, jeg synes han var veldig rar. Kjernekar. Jeg tror de synes jeg var ganske grei, egentlig. Ja. Men, var det ikke sånn at vi i dag satt på skolen og tok oss og rekommendet noe til en av deg? Jo. Vi rekommendet Metal Electronica coveralbumet av diverse Undertale-sanger. Og albumet heter Undertale. Nå må du slutte å skade deg selv, Mathias. Og du, Ruben, du taper det i kroken igjen. Eller det håndtaket igjen. Ups, det rekker ikke bort. Ja. Og dette her albumet heter da Determination. Og det kan du finne på Bandcamp. Blant andre steder. Ja, hvorfor anbefalte dere akkurat det albumet? Fordi Karl er veldig glad i Undertale. Ja, han er veldig glad i Undertale-musikken. Han er glad i Undertale-spillet generelt. Ja. Så da kan vi jo totalt bare... Vet du hva? Jeg tror jeg skal ta oss og spørre Toby Fox om jeg kan ta oss og bruke litt av musikken hans. Altså, Toby Fox, han som lagt musikken til Undertale. Og spiller også da. Trygve? Toby Fox! Og så må jeg bare komme med en shoutout til Kjernekar. Fordi
at man lærte ikke bare en, ikke bare to, men tre cola på meg. Wow. Kjerne Karl, du den beste. Ja, sånn. Ja. Og det var omtrent like god synging som han selv klarer. Nei, nei, nei. Det er vel helt mye å si. Kanskje ja. Det blomster. Det tror vi på nå. Kjærlighet. Har du hørt Kjærlighet Karl synger? Nei. Noen ikke åpner sin video. Jeg har ikke sett han på den sangen, for det cowboy på han. Men, hæ? Nei, de har sett han selv. Kjærlighet Karl, som er den som synger på basketvideoen, har sett videoen selv. Ja, og det betyr at han ikke har copyright? Jo, han har noe det for så vidt. Ja, de sitter jo med rettighetene til han. Men de er ikke den der med ton og alt det greiene. Du, bare med å si hvor vi får det derfra, så går det veldig fint. Når du søker på Kjærlighet Karl på YouTube, så er det andre ting som kommer opp. Video til Nordic Open, og Kjerne Karl har 45.103 abonnenter. Og når folk hører podcasten om 50 år, da er det noe annet som folk har lagt ut, sånn at de får han på plass. Nå kan vi reklame. Ja, heldigvis. Nei, reklame skal vi ikke ha i podcasten. Vent, før du gjør noe! Å, for faen. Hva? Jeg får en fucking slitkabel til deg. Hvis du hadde hatt tålmodigheten. Ok, jeg har tålmodigheten. Nei! Okay. Du har ikke jeg lenger. No. Så fuck det. Hører du det godt i hovedtelefonen da? Ja. Har du lyst til å spille Bloodborne? Eller Minecraft eller Braid? Du har spilt Destiny i månedsvis. Ja, da var det veldig godt sikkert. Jeg er så lei av Raid. Det ligger jo ikke på kanalen fra før. Jeg kommer ikke til å begynne å synge, Karl. Dessuten er den låta der copyright av Disney, vi kan ikke synge. Jeg tror ikke vi er bedre enn de som har lagt det der ut. Ja, men... det var... Den gjengen der, liksom. Men det... Så, det kaller du det som parodier på ting og sånt, det er det masse av. Nå gjør jeg parodien og gammel seg liksom. De bare liksom bytte ut teksten, basically, sånn. Men som med Final Fantasy 13-serien, så har jeg noe blandede følelser. Mest fordi jeg vet så godt hva serien er i stand til når den virker prøver. Kanskje jeg bare trenger å få ut litt irritasjon. Fikk du den her? Hæ? Fikk den der? Det skal jeg i hvert fall gjøre på helt vanlig måte. Snu telefonen din sånn tøyt, altså, er mot den. Nok en gang et spill med et kjempepotensial. Jeg driter i synger hans, jeg blir ikke Final Fantasy-musikken. Et nytt konsept, ganske utenom det normale. Kampsystemet blir heldigvis aldri inn på slitent. Men dessverre... Ja, men nå, jeg tror ikke vi kan bruke hele greia for dette. Den livet ligger ut allerede, så det er ikke så eventuelt. Ja, hvis dere vil høre Kjerne Karl synge, Almost Complete Edition. Så jeg synes det var en del... Derfor ville jeg studere på musikklinjo. Fordi... Musikk? Fordi musikk. Ja, trenger du mer grunn for å studere på musikklinjo, liksom? Men... men Level Up, de fikk nok litt sånn smått problemer med copyright-greier der. Når vi la ut en av sangene, da var det litt for lite tekst over sangen. Og da slår han ut på copyright for det. Men vi bare snakker innimellom, jeg, så slipper vi problemer med. Ja, vi får jo nok ikke problemer med det. Ja, forstår. Men la oss gå videre, for dette her ble litt tregt. Det var litt slow TV, like slow TV som juleskomagometer. Eller enda tregere, hørte ruta minutt for minutt. Eller enda tregere. Gresset minutt for minutt. Strikkelaget minutt for minutt. Det har jeg sett opptaket fra 98-tallet. Nei, ikke 98-tallet, men den nye. Når de faktisk hadde begynt med minutt fra Hurtigruta. Liksom året etterpå. Eller om det var året etter der igjen. Det jeg hadde ikke sett, for jeg har sett noe lignende. Det var sånn... Nei, det gikk noe i flere dager. Ikke smell i nøro. Hva skal du gjøre det neste gang? Meg ifra!
mikrofonen der. Ok, ok, hvor var vi egentlig? Ja, vi har gått relativt innover i dag. La, kort oppsummering på hva som skjedde. Det var veldig blodigt. Kjeften min. Se på deg, Rubio. Du var på minne. Men, hva? Få se. Rubio, få se. Okay, dere som har podcast som vi kjører inn, det går på Facebook-siden til Radio Sindre Møllerø, og så legger de ut der, og så er Mathias ansvarlig for å dele deg på Nordre Media sin Facebook-side, så vær på Facebook og få med dere hva som skjer. Ja. Ok, det var det kan vi fortsette? Ja. En nå, mer jeg vil si om dagens. Nå, det er bare en ting må ta oss opp. Ja. Åh, fy faen, du har at jeg har slet ut stemmen, ass. Har du fått blod i halsen igjen? Hæ? Har du fått blod i halsen? Ja. Enda verre enn siste gang. Den podcasten som ikke ble noen kall på grunn av cutting. Yes. Du bør finne det. Du bør vite at det er en visdomsord til siste part og da. Ja. Hei, er ikke det på tide med? Ja, dagens godbit. Ja. Jeg vil ikke tinga på den. Jo, det er godbiten. Håndtaket til skapet. Ja, vær så god. Jeg får rive, så i hvert fall det er dagens godbit for. Jeg skulle drikke litt vann, skjønner du. Så vi må se det, og så kommer det. Så måtte du bare tjenke på det. Sånn, 500 milliliter, det er den det. What? Yay! Nå ligger jeg litt foran deg. Flott. High five! Jeg er forvirret. Ok. Ja, hva er det for noe? Det var vann. Ser han for hvor mye du drikker? Ja. Wow, jeg begynner å bli lei av greia da. Du trenger ikke å pakke sammen inn på starten. Det er så søft ikke å gå når jeg gjør det. Skal jeg hente teipo? Nei. Gaffateip? Nei. Spiker? Nei, bare fordi du er rasistisk mot metall betyr ikke at du trenger å ta seg disse musikken jeg liker. Ja. Okay, det var dagens visdomsord. Men en ting. Vi skal sette på konsulert under hand. Ja, men og det klipper vi vekk, og det klipper vi ikke vekk. Du vet hvordan det begynner å sette i dag. Du vet det som rummet er så god. Kommer du til å ta feber i morgen, Adrian? Jeg har det i dag. Jeg også. Ah, så bra. Du er i god form til å ha feber. Men det er flere fra Kampo som har fått. Jeg er jo i relativt god form til å ha feber. Tenk på at jeg tok og sprengte mikrofonen når han var ingen gain på han. Jeg hadde halvveis feber i dag morges, men det var fordi jeg gjorde så mye kjøkken. Ja, ok. Og så syklet jeg på førre på kvelden. Nok feberprat nå. Nå kan vi gå til neste spalt da, som blir dagens god bit. Ja, men hvem er det som skal være? Det finner vi ut av. Hvem av oss her? Vent, er det en ny karakter? I så fall så har jeg lyst til å prøve den. Ja. Det måtte jo ha vært en ny karakter, liksom. Mm. Ha, ja. Om du kødde, om du pakket en pitte ditt bise. Herregud. Ja. Men da vil du vite hva? Som straff, han. Hva da? Han skal være dagens gjest. Ja, du er dagens gjest, du. Hallo, jeg kom for 2 sekunder siden. Jeg har åttet opp så mye sjokolade at jeg har så vidt kommet inn i studio. Ok, ja. Men vil du? Ja da. Vil du du har vel skrevet opp klokken etter tida? Jeg håper han har det. Men hva? Vil du være dagens gjest? Ja, jeg kan gjerne være det. Ok, da må du ut så må vi diskutere hva du skal være. Vent litt. De andre må vite. Vent, jeg kan i det. Hva går du på med? Skal du på metallmusikk, jeg? Nei, du må ikke tulle mer med den musikken. Ja, men han. Men det er jo bare helt døst. Ok. Ja. Men du kan. Ja, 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 greit, greit, nå forstår jeg. Altså, bare for å illustrere hvor høyt det er. Bare ta det på deg. Ok, hører du. Hører du meg nå? Hører du meg? Ja. Ja, men hører deg, sånn, halvveis. Ok, men
Men jeg har god hørsel, hvis jeg gikk ikke tossen på det. Ok, men dere, vi får ikke snakke alt. Jeg hører ingenting. Nå må man finne ut av hva. Jeg hører sånn seriøst ingenting, så bare snakk. Ja. Men vi må finne ut av hva skal være. Hvem skal være? Jeg vet ikke så mye om det, sånn at det er mye kjent. Ja, det er ok, det. Så det blir ikke noe som... Kjenner dere til Odd Erik Eriksson? Nei. Var han som drev med kristen her, var du før? Kristen? Ok. Jeg trodde dette var et kristent program. Nei. Du vet at det er motsatt. Ja, hva skal han nå være? Usensurert underholdning. Hva skal vi gjøre i person? Han er ikke det. Jeg tror vi heter radioen egentlig, men hva skal han være? Noen vi vet en del om. Hvem vet vi mye om? En start med meg. Han har vært mummitrollen, skal han... Han vet jo en del om Brødrene Dal, skal han være en av de... Ja. Ja. Men en av de... Han som er lettest å komme på navnet til. Kan ikke huske fornavnet til de... Brødrene Dal. Ja. Roms. Roms, ja. Han er sånn at han kan masse sånn klyter og flyter og faller med. Ja, han som kan at det er veldig spesielt nå. Ja. Roms, da, Roms, Roms i... Han er en spørsmål. Han heter jo bare Roms. Ja, men at det er Romsdal. Og alle brødene, det er liksom bare daler. Det er derfor det er A-L ikke. Men da må vi si Romsdal, ikke Romsdal. Ja. Det var mer... Ja, ja, ok, er vi klar nå? Ja, ja, men jeg tar en introduserie. Men vet alle om det. Adrian, er vi klar? Ja, han vet det soleklart. Åh! Oh. Jeg begynner... Hvis du ikke vet den her, Adrian, så blir jeg skuffet over deg. Da... Ok. Da kjenner jeg ikke deg lenger. Ja, forresten, jeg klarte faktisk ikke å høre en den dritt, og hva dere sa. Ja, men da. Og hjertelig velkommen tilbake til besøk av hvem. Og vi er i studio her. Så har vi deg. Ja, jeg kommer jo fra langt, langt vekk, jeg, selvfølgelig. Jeg er jo ikke selvfølgelig fra Haugesund, jeg. Ja, du er jo ikke fra Haugesund, du. Ja, nettopp. Så det er jo en time å vekke det. Jeg kommer jo egentlig ikke fra Norge heller da, for så vidt. Jo, jeg vil si at du er norsk, det burde vel egentlig ikke se om oss. Jeg identifiserer meg ikke helt som en nordmann, ikke noe lenger. Hva gjør du da, identifiserer deg som en danske? Er ikke jeg egentlig død? Nei. Nei, du lever i beste velgående, vil jeg si. Nei. Lever jeg i beste alder, og jeg... Du lever i... Over 40 og 50, vil jeg tro. Over 40 og 50? Ja, så jeg er jo egentlig sånn sett... kan man nok til å være pensjonist, jeg? Du er i alle fall... Du har i alle fall fått det alderstillegget. Det ja. Har du. Vi ser jo det. Ja, nettopp. Så jeg er jo gammel nok til å være pensjonist. Ja. Ja. Så... Jeg kommer an på øyet som ser det. Ja, det kommer jo... Ja, naturligvis. Ja, og men, du har jo to brødre som du er veldig god venn med. Dere kommer veldig godt overens. Ja, jeg skulle tro at vi kommer godt overens. Jeg har jo ikke akkurat hatt de største problemene. Ja. Egentlig. Men det er problemet som oppstår, det tar dere på alvor. Ja. Det gjør vi. Men det er også så mange spesielle problemer, som det er små ting som dere ser, men de andre, de forstår ikke det helt. Ja, og dette her tar jeg jo illustrere i mange av de verkene jeg tar og holder på med, ikke sant? Mener du da liksom når det gjelder det å lage noen spesielle lyder da, eller noe sånt du tenker på? Liksom sånn type verk, sånn lydverk? Jeg tenker jo egentlig mer på det skrevne ordet. Jeg skriver så mye, du. Det er jo en sier jeg ikke. Altså, jeg publiserer ikke akkurat så mye. Det er liksom ting, men om jeg illustrerer det skrevne ordet, det er jo noe som bare jeg vet. Ja, det kan jo være at du liker godt å skrive på fritiden. Ja, det kan gjerne. Det er litt privatliv. Ja. Selv om man har jo sett noe på en måte, men jeg vet ikke om det egentlig er skuespill, eller om det er ekte. Ja. Du ser veldig ekte ut. Ja, det føles ekte. I alle fall for enkelte. Det er sånn, for foreldrene mine så føltes det nok ekte før. Ja. Men det har kommet filmer i nyere tid også. Ja, du er jo veldig mye på film. Det var en film fra... Hold kjeft, ikke Årten! 11 år siden. Ja, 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 ja. Da kom det i hvert fall
Ikke Årtal! Ikke Årtal. Men da blir det vist inn på TV. Mm. Ja, men jeg skal ikke si noe Årtal eller hvor mange år siden. Det er ikke så det... kjent akkurat det med Årtal. Jo, jo, dette her er sånn som går ganske litt for lett. Å, oh, ja, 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 tusen. Da nevnte jeg til at det ble sendt på TV. Ja, selvfølgelig, det ble jo sendt på våre statskanal, NRK, ikke sant? Ja. Og det er jo sånt at de to brødre mine er jo veldig rare også, jeg mener... Det blir jo skummelt av og til. Ja, det blir faktisk veldig skummelt. Det er jo sånt at vi har vært på mange reiser opp. Opp og langt ifra, vi var jo en gang i Sameland. Ja. For å ta oss og finne den forsvunne... samebyen som heter Atlantis. Og hvordan tok du å merke at broren, eller at du hadde plutselig en falsk bror? Nei, det var jo sånt at det var jo... Han hadde kledd seg ut. Ja, han hadde kledd seg ut. Han kledd seg veldig godt ut. Det var noe muffins i denne saken. Ja, det var noe veldig muffins. Og jeg er jo... Og det er jo sånn at brødrene mine, den ene har jo en morsom hatt med en sånn snurre ting på. Ja, ja. Og den andre har jo en sånn veldig, veldig typisk gammelt, gammelt av hatt som du hadde i amerikanske... Når du var i militæret før i tiden, og den der sånn store, store brun hatt med en liten sånn stopp. Ja. Det er den andre rommet, så jeg er jo da selvfølgelig Gaus! Nei, ja. Det er det jo ikke. Nei, sorry. Romsdal er det. Ja, og vet du hva? Siden det gikk fort, så fort, og på grunn av at Sindre herpa det. Fordi Brødrene Dal gikk på TV i 2005, i nyere tid. Og derfor, med Karl den 12. skremasjer, så skal var... du være gjesten. Men det var ikke... Ja, kanskje jeg fortsetter på med talmusikk, så gjør vi meg enda en gang. Ja, men da, ingen årstall. Vi vil ikke gjøre noen årstall. Ikke hvor mange år siden heller. Jeg skal si for noe vi kan ta oss og begynne å snakke, jeg. Mm. Siden det ble hele ødelagt. Jeg fant ut med en gang at det er i Brødrene Dal. Og hvor mange er det som husker det? Sånn, jeg hører ingenting. Du, når man har liksom syntes at Brødrene Dal er så bra, så... Ja. Ok, Kim, du sa to brødre. Ok, nå skal vi spille. Du sa på skolen, du. Det må høre han har hatt det. Jeg beklager. Det går igjen. Ok, ja, da kommer vi på den en gang til da. Ja, siden det blir to korte. Hva svar sa du? Ja, gi meg et vink når dere er ferdige liksom. Ja, siden det er sånn. Det er sånn felles som jeg aldri vet om. Ja, men er dere sånn seriøst ferdige? Ja. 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 Åja, dere er det. Og hjertelig velkommen tilbake til besøk av hvem veldig ofte nå plutselig. Ja. Jeg vet, det er veldig rart at dere plutselig har to gjestespotter i samme sending. Ja. Ja, er ikke det sant? Jeg møtte jo en fantastisk mann på vei ut. Han var jo selvfølgelig, det var jo selvfølgelig Romsdal det. Ja. Ja. Ja, jeg har vel likt denne mannen oppe igjen og... Eller Knut Lysand da, Mara. Ja, det er... Høy, du kjenner til den. Vi holder oss til Brødrene Dal-universet. Mm. Synes du at det var veldig morsomt å se på Brødrene Dal? Ja, det kommer han på. Jeg tror ikke du hadde forstått språk, ja. Nei, det kan være litt vanskelig å forstå. Nei, jeg er jo egentlig... Jeg er jo egentlig ikke fra Norge. Nei, det er det jo ikke. Jeg er jo fra et engelsktalende land. Og ja. Da går vi jo selvfølgelig til det jeg synes er det største og beste. Make America great again. Altså USA. Ja. Det er der jeg er fra. Ja, det er naturligvis der jeg er fra. Jeg er bare helt, men er helt ødelagt nå. Ja, i hvert fall så synes jeg at jeg er derfra. Jeg synes det selv i den sted. Ja. Og, ja, har du noe du vil si? Ja, jeg må bare smøre litt krem, jeg. Må bare smøre litt krem. Ja, skal jeg tilby deg perukken min? Takk. Du har ikke perukken. Ja. Jeg hadde ikke tatt seg. Det kan være at du har brukt perukken en del ganger da, for å kle deg ut. Ja, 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 fordi... Men du klarer jo ikke å kle deg ut sånn skikkelig da, fordi det er jo ganske det er jo ganske så åpenbart hvem det er. Ja. Det er jo selvfølgelig sånn at jeg er jo John Miller. Nei. Jo. Nei. Jeg er jo John Miller, Trumps PR-assistent. Nei, det er du vel ikke. Da har jeg hørt noe sånn, jeg tror det aldri har vært det. Siden da er i alle fall breaking news. Ja, men husker du ikke? Husker du ikke? Det er en sånn tweet som sier
Everyone is John Miller, and no one is John Miller. Ah, ok. Derav, jeg er John Miller. Nei. På en måte. Ja, på en måte. Men de går inn til å forklare deg ut. Men på at du skal være en vakker dame, så er det ikke så lett å se at du er en vakker dame for deg, sånt. Nei, uff. Nei, det er jo egentlig veldig vanskelig å vise. Eller er det jo, ja, uskyldig eller gammel dame? Nei, det er veldig lett å se at du ikke er en gammel dame, for eksempel. Nei, det er noe veldig enkelt å se, fordi jeg er jo så utrolig unge. Ja, du er jo på en måte ung, jo. Ja, det er du jo. Ja, jeg er i hvert fall under 40. Ja, jeg vil si at du er under 40, hvis ikke, så må du jage for deg en jobb. Ja, men jeg er i hvert fall... jeg regner i hvert fall passert drikkealderen. Så jeg er jo 21 år. Jeg er ikke helt sikker på alderen, egentlig. Jeg har ikke hørt noen sagt det. Jeg tror du bruker et annet årssystem enn vi her bruker. Ja. Ja. Ja, det kan jo kanskje komme av mannen min som er så himla rar av seg. Ja, du er en mann, jeg visste ikke at... Du sa mannen din? Jeg visste ikke at du... Jeg sa ikke at jeg var gift, jeg sa det var mannen min. Ja, mannen. Ja. Mener du da som en type eier da, eller? Ja, det er jeg som eier han. Eier du han? Ja, jeg eier han. Er du helt sikker på altså, at du eier han? Altså, intelligensen kan jo være ganske lik. Ja, dere har jo redd seg flik. Intelligens, det har dere jo. Ja, altså, med begge to stokdom. Ja, på en måte. Jeg vil kanskje si at du kanskje er en smule smartere enn han. Ja. Du er i alle fall veldig hendig, kan man si. Du kan gjøre det meste med, ja, du har det meste med deg, som at, for eksempel, det å dirke og blåse, for eksempel, det er ikke et problem for deg. Sånn, tenk om du plutselig hadde funnet at, jeg skal bli innbruddstiv, du. Åh, oh, ja, selvfølgelig, jeg bor jo, egentlig, ja, la meg se, nå, jeg blander alltid dette her, en, ok, nord, og så kommer denne retningen. Det er veldig fint at du peker. Ja, men ta oss og gi meg hva den her er hvis nord er den veien. Ja, nord, sør, øst, vest, eller noe. Så... Shit. Hvis man tenker på liksom, hvis man ser på et papir. Men, østkysten, det er der jeg bor, ikke sant? Jeg bor jo langs en veldig Jeg har egentlig aldri sett deg så mye rundt, ja. Rundt hjemlige traktor, egentlig. Ja, jeg er jo egentlig mer i en storby. Jeg er mer i en storby hele tiden. Jeg vil si at du er egentlig overalt. Helt ifra en storby til en sump. Au! Det var faktisk ikke vondt. Jeg kommer bare til å helt gi opp på deg. Ja. Altså, jeg kommer snart på en tål og sier nei, fuck det. Nei, hvis jeg så reiser rundt. Ikke mer på mobilen nå. Jeg skal finne visdomsord. Styrke opp lås. Ja, siden du har en samarbeidspartner som siden du dirker opp disse låsene med at du, ja, av en eller annen gang plutselig har et svært hjul med deg. Et type, ja, som kan ta og forme type, ja, nøkler og sånne type ting. Men jeg vet ikke hvor du fikk det ifra. Du bare drar det plutselig helt frem. Det er som at det var... Skulle du tro det var tegneserie? Og spillefilm? Men det kan vel umulig være tegneserie når du er her i fysisk person. Men du har jo spilt i en tegneserie. Da er det kanskje et filter dere har brukt. Nei. Ja, men liksom, det ser jo helt 100% ut som tegneserie, men han er jo her i fysisk person. Han eller hun? Han. Du bør vite hva skjønn du er, burde du ikke det? Jeg klær meg ut som en pen dame innimellom. Det er ikke ofte. Ja, ikke bare pene damer, alt mulig egentlig. Fordi det er jo liksom, du skal jo, det er jo for å lure noen. Sherlock fucking Holmes? Sånn, hvorfor... Det kan jo være at du har han som forbilde, vet jo ikke, men... Det kan godt være at det er et passende forbilde for deg, ja. Ja, det er et passende forbilde. Jeg tror mer de du henger med, han som er litt, ja, at de er et større forbilde for han enn for deg, kanskje. Du bryr deg jo kanskje ikke så mye om det, egentlig. Du var veldig stor på Cartoon Network i sin beste tid før TV ble digitalisert. Åh, dette her forklarer så fucking mye. Takk. Derfor har jeg ingen anelse. Jeg
Jeg ser ikke på Cartoon Network. Har du sett på det før? Nei. Ja, men sånn jeg vil jo si at du vet ganske godt hvem du er på en måte også, da. Ikke med deres forklaringer. Du er av og til du får hjelp av en annen til å lete til skurker, og du er flink til å gjemme deg. Si det deg noe. Du er veldig glad i å gjemme deg bak hendene dine, kanskje. Og så ser vi at hele denne ryggen din blir sånn, kommer jo opp som en bulk eller klump bak deg, så du gjemmer deg ikke så godt. Halen står i verden. Ja, for du har jo hale, det har du jo. Du er et dyr, si det deg noe mer. Og så ja. Og så, du er jo med en god del ungdommer, det er vel det de kaller dere det. Voksne folk også. Ja, blant annet en ja, jeg husker ikke helt hvordan de er vennene dine, jeg husker Ginger og det kanskje. Nei. Men jeg tror han har forstått det da, altså. Han har jo forstått det, han har jo sagt hale og skurker og du bør jo kunne gjemme seg bak og springe vekk og sånt. Ja, og veldig glad i mat og spesielt sånne svære sandwicher. Du bare trenger å si det. Hvis du får en god bit, så gjør du det du kan. Vi forklarer alltid etterpå hvorfor vi gjorde det. Men som, for eksempel, jeg vet også! Du er veldig godt kjent for å putte veldig masse ting sammen til en svære sandwich, og du bare presser den ned til en liten, og så eller så, noen ganger så har du svære kjeft og ta hele den. Det er ganske stor i kjeften, vil jeg si. Du. Wait. Du. Og da kjører dere jo en ganske, ja, bil som er veldig lett å kjenne igjen. Dere har TV i bilen. Ja, og så er jeg med, ja, lyseblå og lysegrønn, ja vel. Og da står det en tekst på han. Så dere er veldig kjent med den tingene. Ja, dere får nyheter etter dere. Og du, men kan jeg vel si at du er en titelrolle, det kan man vel si. Sier du? Skal vi få gi han noe mer spesifikt, sånn at han får komme seg ut av å tenke boksen? Det er jo både klisteriegjengen, da. Nei, det var ikke det. Nei, det var noen annen gjeng. Ja, en annen type gjeng. Du er med... Det var mystifistisk, du. Du er med noen detektiver. Hysteriegjengen. Ja, hysteriegjengen, det er jo hysteriegjengen. Nei. Nei, det var ikke det heller. Hva er det da, da? Nei, ansiktet i HV-gjengen. Nei, ansiktet i HV-gjengen. Jeg trodde ikke vi hadde begynt å resirkulere, skjøttene. Jo, men vi forklarer etterpå. Bare si navnet ditt, så kan vi forklare. Hva heter du? Takk til deg! Hva styr er du? Kan du si noe? Du har det? Nei, altså du kan... Hvorfor resirkulerte dere shit? Fordi at... Men du må bare... Vi jakter det du lander var! Ja, men... Åh, lander var... Skal vi fucking stu? Det var på grunn av at det ble veldig kort, og du tok med to korte. Og så gadde man ikke å sitte her lenge med å tenke hvem du skulle... Åh, to korte! Siden du skulle gjøre det kort i stedet etter han. Men nå vet vi i alle fall at vi ikke skal bruke årstall i denne spalten. Så særlig. Men også vet du at du ikke skal resirkulere skitten for noe. Men så liksom, men Mathias, ja, du var jo veldig stor i 2009. Det blir liksom... Det er en annen ting du sa, Mathias, det var at han hadde to brødre. Og når... Ja, to brødre var det største av fuckingstipset. Ja, og så begynte du å snakke så mye større om årstall. Ble jeg sendt på TV for 11 år siden. Det var mye som jeg sendt på 11 år siden. Se på nye bølger hvordan det ser ut. Ja. Fint, det var også litt grann av forskjell, ja. Men hvorfor gikk han ut? Han skulle på do. Han går på do, ja. Vi må finne ut. Men kanskje man skal lage en serie sånn til klisteriegjengen? Ja, vi tar denne på lørdag, og så gjør vi noen med det på onsdag.
jeg tenkte jo først at broderskapet Sioko, som fun fact, at broderskapet Sioko egentlig skulle hette brødrene Sioko, men det ble for likt brødrene Dal. Så kalte du det for broderskapet? Ja, sin broderskap. Nei, data starter på nytt! Ja, da vi tilbake. Back in business. Fortsetter lydbølgen? Ja, han kommer om en øyeblikk. Du kan se at han er en rød greie, altså streker seg sakte min sikkert ut der. Ja, men da er på tide med siste spalter, som er dagens visdomsord. Ja, og etter en omstart på maskinen på grunn av en oppdatering fra Windows, takk Windows, så har vi kommet tilbake igjen, og vi mistet ikke ett sekund fra opptaket. Det var helt perfekt timing. Ja, og jeg har faktisk et dagens visdomsord jeg vil komme med, men det er ikke dagens visdomsord. Det er dagens visdomssetninger. Ja, ok. Dette her er en liste av ting du ikke skal ta og gjøre i et produksjonsmiljø. Ikke installere AVG, ikke installere Norton, ikke installere Avast, ikke installere Microsoft Security Essentials, ta og installere EST Node 32, installere Malwarebytes, ikke installere Windows 10, for Windows 10 suger pikk, og ta og til meg å oppdatere automatisk, og ikke heller installere Windows 8 egentlig, ta og heller prøve å komme deg til Windows 7, fordi det er jo åpenbart det beste operativsystemet, med tanke på at de ikke tar og tvinger deg inn i omstarter. Ikke ta og installere masse annet shit i et produksjonsmiljø, bare ha den fuckings programvaren du skal ha, og driverne til hardwaren din. Ja, flott visdomsord, men nå kan vi gå videre til visdomssetninger. Ja, flott visdomssetning er. Ja, altså, dagens visdomsord. Ja, selve dagens visdomsord er skrevet av George Eliot. Det høres kanskje ut som en mann, men det er en dame som gikk under navnet George Eliot for å bli tatt seriøst. Fordi at på den tiden så var kvinner ikke tatt seriøst. Er ikke det hun som gikk inn på et insane asylum, la seg inn der og tok seg undersøkte hvordan kvinner hadde det? Det vet jeg ikke, men hun heter i hvert fall Mary Ann Evans. Men hun kalte seg for George Eliot. Så da ble arbeidet hennes tatt seriøst. Og hun levde fra 1819 til 1880. Og visdomsordet dreier seg om nederlag. Så å mislykkes etter å ha prøvd lenge er mye større enn å aldri ha prøvd hardt nok til å bli kalt en fiasko. Så det er litt vanskelig å få det, det. Fordi at det handler jo om at det er bedre å prøve skikkelig hardt, sånn at hvis du feiler så blir det en fiasko, enn det å aldri ha prøvd, sånn at det ikke blir en fiasko i det hele tatt. Det var deep. Så egentlig, it's better to have loved and lust than to never have loved at all. Ja, basically det, det var med noe helt annet. Ja, ja, det er jo det. Ja. Sånn praktisk dalt. Men de har bare gjort litt om Det har jo gjort det litt mer relevant i forhold til dag, nåværende tider. Ja. Men med mindre du bor i Japan selvfølgelig, hvor det er faktisk et problem med at det er alt for mange singler. Ja. Jeg kommer det her. Og stemmen din er sånn da. Stemmen min kommer til det altså. Men altså egentlig så var han jo egentlig ganske så fine nå så, på sånn sett. Ja, du burde hørt når du begynte, når det hadde startet, var du bare der. Ja. Jeg slår faktisk kunde de bor for å rekke å holde meg forene. Og jeg har hatt problemer med at jeg gikk i folketoget og filmet sånt. Aha. Så jeg er stive der og sitter og jobber med data og sånt. Aha. Og sitter av og til sånt på hånden og klarer ikke å loggføre listene på jobb kikkelig som er en hånd. Spesielt ikke venstre hånd nå. Ja, ja. Vel. Jeg lurer på hvordan jeg skal filme med venstre hånd, og da hadde kameraet hengt sånt. Ja, men tenk på at jeg egentlig tok og brukte så mye krefter på å være sur at jeg faktisk tok og mistet harsen i det øyeblikket jeg tok og ropte. Sånn at jeg kunne ikke høre meg selv rope. Men du har jo fått hørselen fullt bak. Jeg har jo hørselen, men det var sånn, jeg anstrengte om musklerne rundt, at det lukte igjen ørene. Var det det? Ble du redd for at du ble døve? Nei. For jeg fikk det igjen tilbake med en gang etterpå. Men fy faen, jeg ble jævla uslutt. Ja. Men det kan du tenke deg med å tenke på at, altså, her er vittnene mine. Hvor høyt var det?
Det var høyt nok. Jeg hørte deg rett gjennom hørelukkene. Mm. Jeg holdt igjen det eneste var at jeg ikke fikk et sånt, en sånn følelse av at øynene plopper på for. Ja. Og dere to da? Ja, veldig høyt egentlig. Mm. Ja. Så. Men vi kan jo snakke litt med menn og ha dem på tråden. Eller i studio. Ja. At på lørdag så, ja, så drar jeg med meg produksjons-PC-en min, ja. Så jeg skal i morgen av, hvis jeg får muligheten til å skaffe meg en lisens til Windows 7, så skal jeg kjøre Windows 7 på den fra i dag av. For ja. Nå har du fått nok av det. Nå har jeg systemene. Fått nok. Og så kan jeg også ta og tvinge deg frem i øynene nå til å kjøre Windows 7 på denne peren. Jeg vil ikke kjøpe Windows 7. Du kjøper han ikke. Ja. Du må bare le, men når du har Windows 7 på han, så kan du se noe helt annet. Ja. Men jeg kommer ikke til å sitte her med operativsystemet og ta og tvinge oppdateringene ned i halsen på deg selv. Jeg bruker Windows 8 til å sende RAM med, og det funker helt fint, men det som var problemet var AVG. Eneste problem, men jeg har ikke gjort noe, eller oppdatert noe til Windows 10. Jeg har beholdt den Windows 8 jeg har. Kom det opp inn på meg som kjørt hver eneste dag, gjerne flere ganger til dag. Pusse ut, tenk ikke på om jeg vil ha tiden. Ja, men altså tingene, han tar så plager deg om, har du lyst til å oppdatere, har du lyst til å oppdatere, ja, og sånt. Men han tar ikke å tvinge deg til å gjøre noen stopp når du har allerede. Så lenge han ikke tvinger deg, så er det greit. Ja, fordi du har en innstilling på Windows 8 av 8.1 som sier ikke omstartet automatisk på Windows 10. Nei, omstartet automatisk uansett hva versjonen av Windows 10 du kjører, så lenge du ikke kjører. Jeg har valgt å la... Så lenge du ikke kjører Enterprise Edition, hvor det hadde vært helt jævlig hvis en bedrift på tusenvis av PC skulle ha lastet ned og oppdatering samtidig. Mm. Det jeg har valgt på begge dataene mine. For at ikke den sørsen her som har FM-sender på seg, det er ikke så lenge siden jeg har gjort det, det er bare noen kveger siden. Begge de to står nå på kjøret oppdateringer, men la meg velge om de skal oppdateres og installeres. Ja, la oss sånn snøve oppdateres. Sånn at den ser hele tiden ut til oppdateringer, så på søndagene da pleier jeg å ha en pause. Og hvis jeg da finner etter hvert oppdateringer, så finner jeg det ut da. Eller hvis du har det på det senere, før det er nødvendig, så kan jeg ta oppdateringene da. Men jeg har jo tenkt å sende live ifra LAN-et da. Og da skal vi ikke bruke Windows 10. Nei, det gjør vi ikke. Ja, det skal jo være på hans, via hans data. Ja, min stasjonære data. Men jeg tenker liksom på sånn sikre USB-porter og alt shit. Det er jo greit å ha et eller annet på at vi kan gi oss selv noen pauser innimellom i alle fall. Ja, altså, jeg kommer til å sette opp turnus for oss, basically. Hva gjør du da? Setter på reprise fra Radio Mobile? Nei, nei, det gjør jeg ikke. Jeg har, altså, når vi begynner på pausene, så er det sånn at noen får gå, mens andre blir igjen. Så kommer dere tilbake, så går vi, så måtte holde på lengre, vekk. Ja. Så vi sitter sitter en time, og så går vi ut igjen. Ja, det er sånn, vi sitter en time, noen går i en halvtime, og vi holder på i en halvtime, så når de kommer tilbake igjen, så har vi en halvtime av. Blir det opptak? Yes, blir opptak i tillegg til direkte sending. Så du har med en helg langt opptak? Ja. På SoundCloud så er det en begrensning, jeg kan ikke legge ut større filer enn 5 GB om gangen. Ja, men det er jo fint, jeg kan gi deg komprimert format. Ja, men ikke få komprimert, og det er bedre å dele dem, for eksempel fredag, da. Nei, jeg tenker MP3 i 320... Du kan jo bare dele dem etter pause. 128, nei, 192 i så fall. Ja. Men kan vel ha et eller annet sånn, at noen har sett noen pauser, eller kom på et eller annet copyright-fri musikk, eller... Ja, det finnes masse. Det kan vi gjerne ta. Ja, no copyright sounds. Ja, vi kan ta hele den spillelisten min på 8 timer, så er copyright-fri. No copyright sounds? Nei. Spillelisten min som jeg har personlig lagt sammen, så er uten opphavsrett. Eller opphavsretten er det offentlige domene. Ja. Derav opphavsfri. Altså fri som i Libre, ikke gratis som i kaffe.
Rett å bruke, men kan koste penger å kjøpe. Den kremen er vannbasert, så den må du smøre ut, eller så blir den bare hengende. Jeg bare ville at det skulle se litt løy ut, jeg. Det så veldig løy ut. Ja, det så ikke så små som du så som du hadde limt fast opp. Du så jo som Osama bin Laden. Yo. Er ikke det du gjør hjemme og se på alle hudkremene mine? Ikke bin Laden. Vil du bare bli med hjem og se på hudkremene mine? Nei, for det blir grammatisk feil, for... Ja, det vet jeg, men ingen sånn det. Det er hvordan som, hva er noe med titlet? Nei, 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 det var feil. Det er jo 999. Hva? 9. Hva er telefonnummer og titlet? For gifte av, vet du. Altså, er det lærte det? Ein, schwein, drein. Ein, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, teller av en av de få tingene jeg kunne. Neunzehn. Ja, vi trenger ikke. Men hva skal vi snakke om? Det er gutt nok fra før. La meg ta oss og teste ut en utility som jeg har lyst til å ta oss og bruke under direkte sendingen. Hvorfor er det hudkremer? Vi går her, så går vi random. Du er rar. Conversation generator. Det er ikke godt. Men du, vet du hvilken hudkrem det er eller annet? Nei. What is the first thing you do in the morning? Det er litt ekle at du bruker andre hudkrem. Folkens. Det er en gammel dame sin. Folkens. Ok da. Greit. Du er rar. Hallo. Ja. Vil du heller være sittende fast i et hus med noen du hater, eller være sittende fast i et hus alene? Alene. Sittende fast i et hus alene. Would you rather be stuck in a house with someone you hate or be stuck in a house alone? Er spørsmålet. Alene, selvfølgelig. Ja, alene. Ja, men hvorfor det? Fordi jeg vil holde meg vekk fra folk som jeg hater. Ok, men hva om jeg tok så bøtta denne den hatet til folk du ikke liker? Til noen jeg liker. Til noen du ikke liker. Noen du ikke hater akkurat, men noen du ikke er akkurat så veldig glad å være rundt. Ja. Ja. Å sitte fast med deg, det har jeg ikke så lyst til heller. Ja. Ok. Den fungerer dårlig. Vi kommer til neste topicen. Har du noensinne vært i noen andre sine YouTube-videoer? Ja. Ja. Men hvorfor ikke snakke litt rundt om det der, enn hva videoer har dere vært i, liksom? Jeg var med på Leo-videoen som Mathias lagde. Mm-hmm. Du, Mathias? Jeg tror det er verdt, da. Du var i en Level Up-video! Ja! Det var ja. Og jeg var i en highlight, så jeg lastet opp på YouTube av en fyr som heter Endgame Endeavor, hvor jeg tror vi ble enige om videotettelen skulle hette Dress Rules Gradual Descent into Madness. Pantes, as a pirate. Nå lukter det veldig, veldig, veldig hyggelig. Yay, yeah, my hearties, welcome to today's. Det lukter vannbaserte krem. Ja. Yay, yeah, my hearties, welcome to today's. Attack on the cash. This is a new one. This is a dangerous one. Stolen from the Bengals of the future. Ja, det er boksene, skal jeg. Yes. Men... Du, bare la meg få teste en ting. Herregud. Ha den... la den henge da, for svarte. Det var jo ikke meg. Nå ser jeg på litt sånn. Hvordan gjorde du dette? Ja, det må du vite. Sånn. Jeg er rintagent, det gjør jeg heller. Ja! Ja, du. Skal teste hvordan boksen hans skal funke. Det er hudkrem inni! Jeg gir blanke far. Jeg trodde det kom til å knuse ruter, eller? Ja, vi trenger ikke internett til denne podcasten. Poenget er, jeg gir blanke faren. Men vet du, jeg er internett i helga. Det er dagens visdomsord.
Vi trenger internett. Ja, for å finne dagens visdom. Så trenger vi internett til dagens visdomsord. Vi trenger internett til... ja. Online-spill. Ja, men det bruker vi ikke i podcasten. Mm-hmm. Jeg hadde programmet på internett. Kan vi ikke finne på visdomsord selv? Vent. Alle så opp.